Velkommen til Netfair sitt studie i Nydalen i Oslo. Netfair tilbyder av state-of-the-art digitale messeløsninger. Vi tilbyr 3 brands, Jobbmesse.no, Jobbexpo.com og Expobo.com. Jobbmesse.no og Jobbexpo.com tilbyr yrkes-, utdannings-, karriere- og jobbmesser i inn- og utland. I dag skal vi snakke om Expobo, som tilbyr alle andre typer messer, som for eksempel innkjøpsmesser, opplevelsesmesser, og ikke minst bransjeeksklusive messer og messer åpne for publikum. Våre løsninger sikre. Vi har fokus på GDPR, datasikkerhet og driftssikkerhet. GDPR og datasikkerhet har vært et viktig tema i vårt lange samarbeid med NAV, blant annet. Vi brukervennlige, vi enkle å bruke, vi har intuitive løsninger som simulerer den fysiske messeopplevelsen. Vi interaktive, og vi tilbyr moderne design. Vi har i over 8 år utviklet løsningen vår. Dette i tett samarbeid med våre brukere, utstillere og arrangører. Vi har det siste innen teknologi og kode gjennom vår samarbeidspartner Vcraft, og ikke minst det siste innen serverinfrastruktur fra Basefarm, som viktig for oss for å kunne levere en såpass tung løsning, og at den fungerer til enhver tid. Løsningen skalerbar og tåler et ubegrenset antall brukere. Vi eier løsningen og koden selv, og det gjør at vi har stor fleksibilitet og muligheter for tilpasninger til dere som vår kunde. Vi driver et kontinuerlig utviklingsløp og tilbyr nye spennende funksjoner hver eneste uke. Vi et norsk selskap med norske eiere og norske investorer. Vi tilbyr et høyt servicenivå, vi alltid tilgjengelige. Vi har norsk support både før, under og etter messen. Vi har en egen dedikert prosjektleder som følger prosjektet fra A til Å. Vi har ingen begrensning i antall utstillere, og heller ingen begrensning i antall besøkende. Det ingen geografiske begrensninger, du kan delta fra hvor som helst i verden. Vi kommuniserer med de besøkende på en helt ny og revolusjonerende måte gjennom vår løsning. Dere kan søke opp de brukerne som live og ta kontakt med dem og be de komme til din stand. Dere kan se hvor mange besøkende dere har live på stand til enhver tid, og få statistikk i etterkant. Messen også åpen 24/7. Det betyr at messen kan være tilgjengelig både før, under og etter den fysiske messen. Vi har gjennomført et stort antall digitale messer gjennom de siste 5 år, med strålende tilbakemeldinger fra våre besøkende, utstillere og arrangører. Netfair har 3 målgrupper: de besøkende, utstillerne og arrangøren. Og nå skal vi vise litt fra løsningen fra både bruker- og utstillerperspektiv. Da skal vi vise litt live fra løsningen vår. Som dere ser her, så har jeg logget meg på expobo.com og kommet til landingssiden. Her har du muligheten til å logge deg inn som besøkende, som utstiller og som arrangør. Her ser dere litt av hvordan siden lagt opp, beskriver litt av de tjenestene vi har, og så videre. Nå skal jeg logge meg inn som en besøkende av messen. Da vi inne på en brukerprofil hos oss, en testbruker. Her ser du at du kan legge opp bilder av deg selv, du kan legge inn informasjon, kontaktinfo, linker til sosiale medier, etc. Du kan legge inn, du kan ha kontakter. Vårt system åpner for å ha kontakter med andre brukere, snakke med de om best practice, hvilke messer, hvilke produkter du bør se nærmere på. Du ser også hvilke messer denne testbrukeren skal delta på. Du kan også legge inn informasjon om bransjer, interesser i produkter og tjenester som du interessert i å vite mer om. Og det blir du også søkbar for utstillerne. Som dere ser her testbrukeren påmeldt 2 messer, Bygg Reis deg og Expobo. På Expobo så har vi laget en testmesse for dere. Når du kommer inn i resepsjonsområdet får du mange valg. Her det mulighet til å legge ut program for dagene. Her kan du ha en resepsjonist, du kan ha support og stille spørsmål om hva som skjer, så brukeren kan stille spørsmål om messen. Du har muligheten til å gå på auditorium med ulike webinarer de ulike dagene i henhold til programmet. Vi har live-studio der du kan kjøre livestreams fra flere ulike studio samtidig. Trykker man på utstillere, kommer man inn på selve messen der utstillerne har sine digitale stands. På vår testmesse så har vi 5 utstillerstands. På våre løsninger så har vi et stort utvalg av ulike stands man kan velge i. Her ser du noen eksempler.
Utstiller Company 5, som dere ser, ligger helt øverst. Den pålogget på vår løsning, så kan du se forskjell mellom de utstillerne som pålogget og de som ikke det. De som pålogget har da mer funksjonalitet, sånn som videochat. Nå skal vi besøke Company 5 sin stand. Vi nå inne på Company 5 sin teststand, og her ser du hvilke muligheter du har som besøkende. Du kan gå og trykke på skjermen og se ulike produktfilmer. Det kan legges inn i ulike kategorier. Du kan gå på brosjyrer og lese om stand, om de produktene og bilder av produkter der. Du kan også se 360-visninger av produktene. En annen mulighet å gå på videochat og chatte direkte med utstilleren. Nå skal vi teste det. Her det også et køsystem, sånn at flere kan sitte og betjene en stand og ta imot et stort antall besøkende som meg nå, i forhold til å svare på spørsmål om produkter og tjenester. Her har Sander, tar han kontakt og har sett da at han har fått en innkommende request. Hallo, hallo, Sander. Hei, Anders. God dag, god dag. Hvordan det på Company 5 sin stand i dag? Har du hatt noe trafikk og besøk? Her det bra fart. Ja, men det veldig bra. Sånn setting som vi inne nå med Sander, så det mulig for han å også gå rundt på standen med et håndholdt kamera med mikrofon og snakke om de tjenestene og produktene han har på standen sin, som en unik mulighet for å få fram produktene på en bra måte gjennom det digitale standen også. Glimrende, Sander. Du får lykke til videre. Vi snakkes. Tusen takk. Ha det bra. Ha det. Vi i Netfair har stort fokus på å forbedre brukeropplevelsen i forhold til produkter og tjenester som utstillerne tilbyr. Nå så du akkurat hvordan det funker med live video. I tillegg til det så har vi 360 både bilde og video. Vi jobber med virtual reality-løsning i forhold til å vise produkter og tjenester på en unik måte, også gjennom den digitale plattformen. Da har vi vist hvordan en bruker opplever en digital stand på vår løsning, og nå vi over på utstilleren og backenden til dere som utstiller, og hvordan du setter opp din egen digitale stand på vår løsning. Litt som vi nevnte innledningsvis i dag, så har vi lyttet til utstilleren og de besøkende og arrangørene gjennom mange år når vi har lagd løsningen. Og det viktig for oss at dere som utstiller ser bra ut, at dere får frem firmaet deres, at dere får frem deres produkter og tjenester på en god måte gjennom den digitale standen. Og derfor også det veldig enkelt å sette opp en digital stand hos oss. Dere får en innlogging fra vår side. Dere sender oss en mailadresse, og dere får en egen innlogging, der dere begynner å sette opp deres egen stand. Vi tar nå utgangspunkt i den standen som dere så før i dag. Det et standardoppsett med Expobo sine logoer, og det der du starter. Først og fremst så kan du trykke på endre stand. Her har vi i dag 14 forskjellige skall som du kan velge mellom. Gitt at du har gullstand. Vi har 2 nivåer, sølv og gull. Har du sølvstand, så har du noen færre valg, fortsatt en del flotte stands. Har du gull, har du alle 14 å velge mellom. Så du starter helt enkelt, velger ditt skall som du liker. Det kan være en enetasjestand, det kan være en toetasjestand, forskjellig utforming i form av skjermer, plasseringer, funksjonalitet og så videre. Jeg kan vise litt forskjellige typer stands her nå. Som dere ser det forskjellig størrelse, hvordan de oppfattes og så videre, ut ifra hvordan du ønsker å profilere deg på Expobo. Her det en løsning med en veldig stor skjerm. Har du mange videoer å vise og så videre, så kan det være en god valgmulighet. Det også viktig å si at du kan sette opp flere stands. Du kan ha mange forskjellige stands ferdig satt opp, og du kan til og med bytte stands under de ulike arrangementsdagene på en enkel måte, bare med å endre stands, sånn jeg gjør og viser nå. Her det mange muligheter. Husk at i brukerpanelet så kan du gjøre veldig mye. Her styrer du hele din stand. Blant annet så kan du helt i toppen her oppgradere din stand som vi var inne på i sted.
Ifra sølv til gull, og vi har også nivå platinum for de som ønsker en helt customized stand. Du kan også her legge til flere brukere. På hver utstyrsstand kan dere ha mange brukere som betjener standen under avvikling av messen. Når du har valgt skall, så kan du gå inn og begynne å velge vegger, resepsjonist, blomster, møbler og så videre. Skal jeg vise hvordan det foregår. Da går vi i designmodus. Her ser du at du kan velge mellom desker, resepsjonsdesk, det er lett å bytte, og den bytter med en gang, og du kan lagre. Da er den nye desken live på din stand med en gang. Du kan gå og bytte vegger, farge på vegger, type vegger, om det er marmor eller treverk eller hva du ønsker, og lagre. Det samme kan du gjøre på blomster, resepsjonist, møbler og så videre. Fordelen med det her er at det gir særpreg. På en custom stand som vi var innom i sted, med platinum stand som vi også tilbyr, så kan du bygge opp til en stand helt fra grunnen av med egne resepsjonister og så videre, men inne på både sølv og gull så har du mange resepsjonister å velge mellom. Da har vi vært innom å endre stand, vi har vært innom visningsmodus, og nå er vi innom redigeringsmodus. Her er det enkelt å gå inn og legge inn bedriftsinformasjon, laste opp brosjyrer, legge til ny info, administrere galleri, legge inn sosiale lenker, og så videre. Veldig enkelt, og det er nesten umulig å gjøre noe feil, fordi at det er de valgene du har i din backend. Når du ser inne på selve standen, så har du mulighet til å trykke på de grafiske elementene, og enkelt laste opp nye bilder, legge til nye linker, og så videre. Det gjelder alle elementer. Trykker du på skjermen, så kan du gjøre det samme der. Alle grafiske elementer på standen kan du lett gjøre endring på, rett og slett ved å klikke på elementet når du er i redigeringsmodus. De aller fleste som setter opp stand hos oss, setter de opp selv. De har kanskje en egen grafisk avdeling, eller gjør det uten det. Skulle det være ønske, så kan man alltid stille spørsmål på supporten, eller ta kontakt med oss, og vi vil hjelpe deg med å sette opp standen akkurat sånn du måtte ønske. Men som sagt, de aller fleste gjør det helt på egen hånd, og det er veldig enkelt å sette opp sin egen stand, og du får et unikt design ut fra alle de valgene du foretar. Da har dere hørt litt om Netfair, om selskapet vårt, hvordan vi jobber. Dere har fått en innføring i hvordan det er å være bruker på vår digitale plattform. Dere har også lært hvordan man kan enkelt sette opp en utstillerstand hos oss. Takk for oppmerksomheten her fra Netfair Studio.